Så, som mange av dere allerede kanskje vet, har jeg laget mitt helt eget merke som heter Glød Sophie Elise. Og jeg er så glad for det, og jeg står her nå nydusjet og fresh, og uten sminke og uten alt, fordi at jeg skal vise dere hvordan dere bruker produktene mine på best mulig måte. Her er de. De to ulike produktene som til nå har kommet ut i glød, og i tillegg er det disse to ulike handsker eller votter. Vi kaller det jo da luxury mitts, fordi det skal være på engelsk. Glød selges på coverbrands.no og i de 35 største Hennes & Mauritz butikkene. Og jeg har også holdt kurs for de aller fleste i Oslo, så om du går i noen av H&M-butikkene her, så skal du kunne få god hjelp. Men hvorfor lagde jeg egentlig en self-tan? Jeg har alltid vært ekstremt opptatt av å være brun. Altså, hvis dere er ekstremt opptatt av det. Her kan dere se et bilde av meg når jeg var 15. Ekstremt brun. Og man skulle kanskje ikke tro at det var mulig engang, men jeg tok solarium hver eneste dag. Og jeg gikk i tillegg på noe som heter melanotan, som er et farlig stoff du kan ta for å bli brun. Altså, du tar en sprøyte i magen. Så, jo eldre jeg ble, så fortsatte jeg å ta solarium, fortsatte jeg å ønske å være brun. Helt til jeg en dag oppdaget at, shit, nå er huden min faktisk helt ødelagt på grunn av sol. Var det akkurat som et lys gikk opp for meg, og var sånn, ok, du kan ikke fortsette å ta så mye solarium som du gjør. Og jeg begynte letingen etter den perfekte self-tan. Så jeg skjønte ikke, hvorfor finnes det ikke et merke som er vegansk, lukter godt, er enkelt å bruke, ser fint ut, ikke er så dyrt. I don't know. Men det var sånn glød ble skapt, og jeg har jobbet med å ordne det her i over et år egentlig. Eller cirka et år fra jeg fant ut at det her var det jeg ville gjøre til det nå er her, som egentlig er ganske fort. Men jeg har jobbet hardt med det, og at det selges på H&M er jo sykt stort, og det kommer til å komme i også flere butikker etter hvert. Så det er et produkt alle kommer til å få tak i. Så prisen for denne her er 289 kroner. Den gir ikke kvise, selv om man kanskje skulle sett på meg og tenkt, du har kvise, er det på grunn av produktene dine? Nei, dere som kjenner meg vet at jeg har alltid kvise. Og du kan bruke den her i både ansikt og på kropp. Du kan bruke den når du trener. Du kan legge deg og sove med den, og noen opplever at det smitter av i senga, men det er få. Altså en av de tilbakemeldingene for oftest er at det ikke kommer noen ting i senga. Så det var denne. Det er da self-tan. Instant tan er den andre i serien. Denne blir du brun av med en gang. Men med denne så må du vente 8 timer før fargen er optimal. Da dusjer du, og så varer den i 7 dager. Mens med denne så blir du fullt brun med en gang, men den forsvinner også etter en dusj. Så denne er perfekt for deg som bare vil være brun for en kveld, kanskje er litt nybegynner, bare vil være brun på bena, et eller annet sånt. Perfekt om du i siste liten tenker, shit, jeg skulle tatt og vært brun på den festen. Mens denne er for deg som vil være brun hver eneste dag. Så jeg skal ta og vise dere denne, self-tan, medium. Den kommer også i dark. Jeg bruker aller mest medium, og jeg har fortsatt litt rester av den på meg nå, fordi jeg bruker det jo 2 ganger i uka, kanskje. Men det er i alle fall den jeg bruker, så. Forskjellen på disse to, jeg kan godt ta og vise dark i en video en dag også, men om dere følger meg på Instagram på Glød Sophie Elise sin konto, så legger jeg ut masse bilder av folk der som har brukt dark. Jeg legger også ut reviews og tips og triks, og så videre. Som sagt har vi også to ulike handsker eller votter. De kan brukes igjen og igjen. De er helt fantastiske. Altså jeg får så mange gode tilbakemeldinger på disse. Og de kommer ikke i noen ting plast. Og hver gang vi sender produktene våre til butikk, så er det også uten plast. Så, det jeg har gjort for å gjøre meg klar til self-tan er, jeg har tatt og skrubbet kroppen. Da har jeg brukt denne. Den heter The Body Shop Tea Tree. Synes helt ærlig ikke den er så veldig bra. Så har jeg tørket kroppen med en grov handduk. Det vil si at den er litt sånn grov. Så har jeg tatt på fuktighetskrem. Det er den jeg bruker. Det er fra Lancome. Typisk som man får kjøpt på tax-free. Så nå før jeg påfører self-tan skal jeg vise dere et lite triks. Og det er ta fuktighetskrem på albuen.
knærne. Ja, det kan dere ikke se, men jeg tar det i alle fall på knærne. Bittelitt på liksom knokene. Og så innsida av hendene skal ha et ganske ferskt lag med fuktighetskrem. For at da blir det enklere å få jevnt på utsida av hendene. Da har jeg tatt av meg på overkroppen og tatt på meg hansken. Har medium med denne hånda her. Sånn ser den ut. Åh, det lukter så godt. Og så begynner jeg å påsmøre. Så greia med denne er at det er jo egentlig ingen farger som er typ nøytral. Men for å ikke lage en self-tan som du blir oransje av eller grå av, så ser den litt olivengrønn ut med en gang du påfører. Og det gjør, jeg kan vise dere, denne litt sånn grønnaktige fargen gjør at når den kommer på din egen hud, og etter du har dusjet etter de 8 timene, så vil den ha tilpasset seg den fargen som du er naturlig da. Ok, så baksiden av kroppen må man egentlig få hjelp til. Sånn her begynner det å bli noen ting. Det jeg på en måte gjør er at jeg tar tommelen og så kliper jeg liksom rundt. Og så prøver jeg å påføre på den måten da. Det er ekstremt mange som spør meg hvordan får man det jevnt på hendene. Og da vil jeg anbefale å bruke den lille handsken og som sagt ha fuktighetskrem inni her. Sånn. Og så tar jeg egentlig bare og smører, og jeg er ikke redd for å ta inn imellom. Fordi at siden jeg har fuktighetskrem inni, så vil det på en måte ikke bli like stor kontrast da. Så jeg prøver bare å være innimellom her. Men altså, hendene er den vanskeligste plassen å få jevn, og self-tan, som absolutt alt annet av kosmetikk, er en vanesak. Du kan ikke forvente å være en proff på det første gangen. Ok, så ansiktet. Jeg går fra den ene hånda til ansiktet. Så i ansiktet så bruker jeg veldig lite produkt av gangen. Som dere kan se er fargen litt mer mot det grønne holdet med en gang man har påført det. Men som sagt, det går seg til når man har dusjet. Og da bruker jeg også den lille handsken, by the way. Til halsen. Og så kan du gå over til store handsken. For å ta ordentlig tak her rundt halsen. Ordentlig tak. Så, begynner å bli ganske mye brunere her nå. Da gjenstår det bare litt detaljer på den ene armen. Jeg skulle jo gjerne ha vist dere hvordan jeg gjør det på hele kroppen, men jeg foretrekker å være naken når jeg gjør beina, og selvfølgelig brystet kan jeg jo ikke vise dere. Altså, en ting er i hvert fall sikkert, det er at den er så enkel å bruke, og så enkel å blende ut. Jeg har aldri fått helt til med self-tan. Nå er det jo uten sminke og alt, selvfølgelig. Jeg anbefaler dere å være uten sminke de første 8 timene til dere har dusjet det overflødige. Men jeg er jente selv, så jeg skjønner at det ikke alltid er realistisk. Så må dere bruke sminke, så gjør selvfølgelig det. Og igjen, da gjør vi den teknikken. Vi klemmer. En ting jeg glemte å si til dere i sted, men ref det at man tar fuktighetskrem inni handa. Det kan være lurt med en gang du har påført da, å bare stryke et papir inni handa. Om du er redd for at det skal bli liksom oransjt inni handa. Altså at du stryker av det laget med fuktighetskrem. Og så har dere i sted brukt vel den lille handsken på handa. Nå er jeg langt forbi det, nå bare kjører jeg på. Og innimellom gropene. Fuktighetskrem har jeg inni handa, så det synes jeg hjelper enormt mye. Og den tørker sånn. Nå må jeg bare få hjelp til å ta på baksiden av kroppen, og så skal jeg vise dere i et litt mer normalt lys. Så du kan liksom kle på deg klærne igjen ganske fort. Altså, denne siden her er så å si tørr. Da skal jeg ta på beina, men det er litt vanskelig... Jeg er ikke så myk. Litt vanskelig å vise dere, så jeg viser dere heller etterpå. Bestemte meg for å bruke dark på beina, så ja, jeg viser dere endelig resultat i morgen, eller senere da. Ferdig påsmurt. Jeg skulle ønske jeg lagde denne videoen her når jeg har en god periode med huden, sånn at det ser enda bedre ut, men hei! Vi er mange der ute som har uren hud i perioder, og da får dere også sett hvordan det funker. Så jeg skal komme tilbake her til etter 8 timer, for å vise dere hvordan det ser ut da.
Og så skal jeg vise dere igjen etter jeg har dusjet første gangen og fått det endelige resultatet. Og så tenkte jeg at jeg kan vise dere en gang til i morgen etter trening, om dere ønsker, hvordan det ser ut da. Altså, I love this. Og det lukter så deilig, og jeg bare, jeg gleder meg sånn til dere alle har fått prøve det. Ja, jeg blir så glad for å se alle deres reviews på YouTube, og jeg så at Amalie Olsen hadde laget en video blant annet. Jeg ble så glad for det. Så ja, tusen takk til alle for den enorme støtten. Nå skal jeg vise dere et litt mer normalt lys, for nå står jeg i sånn, ja, flombelysning. Så, nå har jeg gått inn i klesskapet mitt, normalt lys. Og sånn ser jeg ut her da. Veldig, veldig, veldig fresh farge, altså jeg elsker den. Det er den fineste self-tan jeg har prøvd, og det sier jeg ikke bare, men jeg mener det. Hvis ikke så hadde jeg ikke ville gi den ut. Altså, ok. Så nå blir fargen litt gradvis mørkere i løpet av 8 timer. Og så kommer jeg tilbake til dere når det har gått 8 timer, altså i kveld. Og jeg er klar for å hoppe inn i dusjen. Nå har det gått 8 timer, og sånn her ser jeg ut. Jeg gjør meg klar for å hoppe inn i dusjen for å skylle av den overflødige fargen. Og helt ærlig dere, det har jeg ikke lyst til, for jeg synes at det er fint å være sånn brun som jeg er nå. Litt sånn sjokkbrun. Eller det er jo ikke akkurat. Det er jo en ganske... Ikke en så veldig mørk brun farge akkurat nå. Men en veldig fin en, synes jeg er super fornøyd. Her er magen. Super fint. Og her er da beina. Veldig, veldig fornøyd med hvordan fargen er i dag. Og i dag har jeg egentlig bare... Jeg tok på meg self-tan, så gikk jeg ut og gjorde vanlige æren. Jeg og Kasper var så på en hund. Men mer om det senere, det er en annen historie. Dette er altså det jeg har hatt på meg i dag. Jeg har hatt på meg denne hettegenseren her. Og jeg tenkte å vise dere innsiden av den. Ingen merker etter self-tan, så det har gått helt fint. Jeg skal skylle av meg fargen i dusjen, og så tenke at vi snakkes om en del timer, fordi at jeg vil legge meg og sove lenge. Og så skal jeg vise dere i morgen tidlig hvordan fargen ser ut. Så tar jeg dere med på en liten treningsrunde. Og så får dere se hvordan fargen ser ut da. Jeg skulle egentlig lage video om at jeg har vært på trening, og at jeg fortsatt ser fin ut, som brun farge. Og her ser du forskjellen ved å bruke glød, og ikke. Ja, du er veldig mye blekere enn jeg til vanlig. Å fy faen, se! Damn, jeg har lyst på en glød, kan ikke jeg få det? Så, da var jeg hjemme fra trening, og det er Barry's jeg har vært på. Det er intens trening, med mye svetting, og styrke og løping, og whatever. Og jeg ser fortsatt sånn her ut. Super fresh og fin. Altså det som er at absolutt alle er forskjellige. Noen elsker en foundation, andre hater den. Noen er så stor fan av en parfyme som andre kanskje reagerer på. Og sånn er det selvfølgelig med self-tan og med glød. Så selv om den er dritbra for meg og så mange andre, så er det jo noen som ikke kommer til å like den og ha samme opplevelse som meg. Men utrolig, utrolig mange elsker dette produktet, og det synes jeg er helt nydelig. Og nå har jeg vært på trening og føler meg fortsatt så jævn, fresh og fin. Ja, og jeg tenkte å vise dere treningstightsen, den jeg brukte på trening. Det var den her. Så skal jeg vrenge den, og skal vi se på innsida, så skal jeg gi dere en helt ærlig tilbakemelding, holdt jeg på å si. Av hvordan en hvit treningstights ser ut inni etter man har løpt. Og hatt på seg self-tan. Det er nesten ikke, men akkurat på dette punktet her, så kan man se en liten sånn self-tan-flekk. Og det er altså på innsida av treningstightsen min, som har lyst stoff. Og jeg sjekket det her rett etter trening, så var jeg sånn, ok, det er nesten litt bra at det ble self-tan-merket på den, for da kan dere jo se at jeg faktisk har brukt den. Det er bitte litt her. Men veldig, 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 veldig lite. Så det har gått helt fint for meg å trene med den på. Men merk, det var etter å ha dusjet av den overflødige fargen. Jeg tror ikke du kan ta self-tan og så dra rett på trening. Men vent en dag, liksom, og ha dusjet. Super fornøyd. Virkelig. Jeg håper at dere føler at dere har litt bedre peiling nå. Og jeg har en konto på Instagram som sagt heter
Glød Sofie Elise. Og jeg håper at dere har lyst til å gå inn der og bare ja, følge den og kanskje stille meg spørsmål der. Det er jeg som driver den kontoen helt alene, så det er ikke alt jeg får svart på. Men veldig mye kan man finne ut av på baksiden av flaska eller på baksiden av pakningen. Og om du kjøper produkter i butikk, så har veldig mange av de ansatte ganske god peiling på det. Så husk at du kan kjøpe Glød Sofie Elise på de 35 største H&M-butikkene i Norge. Og før jul kan du kjøpe det på 35 butikker til. Så stay tuned for en update på det. Og du kan også bestille det online på coverbrands.no. Og jeg håper at dere blir fornøyd med et produkt som jeg er veldig, veldig stolt av. Og selv synes er utrolig bra. Så vi snakker, så håper dere vil subscribe på kanalen min, og hvis ikke, så er det deres valg også. Ok. Smask! Take a vow. How do you